Hei, dette musikkinstrumentet har jeg laget for å vise dere Pythagoras sin viktigste oppdagelse. Instrumentet har bare én streng. Derfor heter det monokrot. Det er gresk og betyr én streng. Når jeg klimprer på strengen, lager det én tone. Det finnes tre muligheter hvordan jeg kan forandre tonehøyden. Når jeg bruker en tykkere streng, blir tonen dypere. Det kjenner dere fra gitaren. Det visste Pythagoras, men han kunne ikke måle sammenhengen mellom tykkelsen og tonehøyden. Det klarte først den franske matematikeren Marin Mersenne i 1635. Den andre muligheten er å endre strammingen av strengen ved å endre kraften som trekker på den. Dette bildet fra 1492 viser Pythagoras som eksperimenterer med det. Samme strenger med ulike masse stykkevekter som trekker på det. Sammenhengen er kvadratisk. Det vil si jeg må firedoble kraften for å få en tone som er en oktav høyere. Det er ganske avansert, og jeg vil ikke fordype det her. Den tredje muligheten er enklest å undersøke og føre til de mest underlige sammenhenger. Det er nemlig å endre lengden ved en bevegelig strengestol. Den enkleste måten å dele strengen på er å halvere den. Nå er forholdet mellom lengdene 1 til 2. Disse tonene klinger godt sammen. De er harmoniske. Fra gammel gresk, harmonia, det å passe sammen. Vi kan også si at de er konsonant, fra latinsk konsonare, å klinge med. Kon betyr med, og sonare å klinge. Ja, vi synes til og med at disse to er samme tonen. Bare en oktav høyere. Samme ton, bare en oktav høyere. Hvorfor det er slik, og hvorfor det heter oktav, forklarer jeg senere. La oss først fortsette med Pythagoras sin oppdagelse. Hans hypotese var at det klinger alltid harmonisk hvis forholdet mellom lengdene er lite naturlige tall. Ellers klinger det dissonant, altså ikke konsonant. La oss prøve det med neste forholdet. Det er 2 til 3. 2 til 3. Det er også konsonant. Hvis det er tonikeren, så er det dominanten. Intervallet heter kvint. Hvorfor?
forklarer jeg senere. Du undrer deg kanskje hvorfor vi tok to til tre, og ikke en til tre. Tenk litt. Forholdet mellom den og den tonen er en til to. Det betyr det er oktaven til den. Og det er jo noe som vi allerede kjenner. Så hvis det er dominanten til den, så er faktisk den dominanten til den. Vi prøver neste. Det er 3 til 4. 3 til 4. Hvis det er tonikken, så er det subdominanten. Tonika, subdominant. Intervallet heter kvart. Hva er med 1 til 4? Ja vel, 1/4, det er jo akkurat halvparten av halvparten. Så det er bare 2 oktav høyere enn den. Så heller ikke noe nytt. Og 2/4, det skjønner du, det er det samme som 1 oktav. Det skjer noe spennende hvis jeg tar en kvint av en kvart. Så vi har her 3 4-deler, og så tar vi 2 av disse 3-deler. Og dere ser allerede her, da havner jeg her i midten. Så en kvint av en kvart, det er en oktav. Og det er jo fordi 3 4-deler ganger 2 3-deler er en halv. Hvis vi nå sammenligner disse to. Kvint, en kvart, dominanten og subdominanten. Hva er forholdet mellom dem? Det er enkelt å regne ut med brøkregning. 2 3-deler delt på 3 4-deler er 8 9-deler. Men vi klarer det også uten brøk. Så det er jo en 4-del her. Hvis vi deler det inn i 3-deler, og hver 4-del deler vi inn i 3-deler, så får vi til sammen 12-deler. Og det samme gjør vi med 3-deler. De deler vi i 4. Deler hver 3-del, deler vi i 4-deler. Da får vi også 12-deler. Akkurat de samme 12-delene. Så det betyr at 12-deler, det kan vi bruke som enhet for å måle både kvint og kvart. Og da ser vi en kvint er 8 12-deler, og en kvart er 9 12-deler. Så forholdet mellom kvint og kvart er 8 til 9. Og det er det minste forholdet mellom to toner som vi har ennå funnet. Og derfor kalles det for en hel tone. Så forskjellen mellom kvint og kvart er en hel tone. Og intervallet kalles sekund, fordi det er 2 toner som ligger direkte ved siden av hverandre. 2 hele toner ved siden av hverandre som er involvert. Sekund, det betyr den andre.
Pythagoras syntes at dette med alle disse forholdene som passer så godt sammen og klinger så harmonisk, han var så fascinert av dette at han sluttet at alt i universet la seg beskrive med tall. Hans elev Filolaos formulerte det slik. Panda gamanta gignoskomena rythmon echondi. Alt som man kan erkjenne har et tall. Eller kort sagt, alt er tall. Det er mottoen til Pythagoras. I de neste videoene viser jeg hvorfor det er slik, og hvordan Pythagoras har klart det å dele inn strengen i fire deler og tre deler.